Nå tenkte jeg at jeg skulle forsøke NRKs valgautomat. Den jo ikke til å stole på, har jeg hørt. Veldig fornuftige mennesker har endt opp med å bli anbefalt MDG og Rødt og det hele. Staten bør kreve inn mer i skatter og avgifter for å ha nok til offentlige oppgaver. Jeg litt enig. Staten bør kreve inn mer i skatter og avgifter for å ha nok til offentlige... Ja, men jeg sa jo... Åja, må trykke neste. Rusavhengige trenger ikke straff, men hjelp. Derfor skal brukerdoser ikke lenger være straffbart for dem. Ja, altså, den gikk jo ikke langt nok på noen måte, men det klart at vi enige i at rusavhengige ikke skal straffes. Det jo helt sykt sånn som samfunnet fungerer. Vi bør lage en konsekvensutredning som gjør det mulig å starte oljeleting uten for Lofoten, Vesterålen og Senja. Altså helt til nå så det jo Stavanger som har søkt for hele det norske oljefondet. Så jeg synes at det på tide at noen andre er med og tar ansvaret. Så jeg helt enig, ikke en konsekvensutredning, jeg synes det skal bygges ut. Det var uklokt å redusere antall politidistrikt og lensmannskontor. Politireformen må definitivt ikke endres. Altså, det sparer mye penger. Sentralisering er lurt. Dessuten så ser du at han får det vondt, han der han slagsmålfyren, han heter Vedum. Så jeg helt uenig i at politireformen må endres. Ja. Så var det, vi må øke forsvarsbudsjettet til 2% av årlig verdiskapning, slik NATO-landene har som felles mål. Må jo selvfølgelig være helt enige i det. Må jo være SV-er for å ikke være enige i det. Stortinget bør vedta en maksgrense for mange elever. Altså, jeg synes bare det at Stortinget skal slutte å blande seg opp i absolutt alt, altså. La det heller være opp til skolene. Jeg helt uenig i detaljstyring av privatlivene. Det for mange ulv som gjør skade i Norge. Vi kan skyte flere enn i dag. Det er jo bare Senterpartiet og sånne umoralske folk som handler om Vedum som mener det. Altså, ulven skal leve. Søvende kan døde. Det har aldri vært registrert noe angrep på mennesker av ulv i Norge i det hele tatt i moderne tid. Formueskatten gjør det vanskelig for norske eier å skape arbeidsplasser. Derfor må den reduseres mer. Jeg vet nå ikke. Ja, han bør vel kanskje det, men jeg synes jo at de rike har det for godt. Jeg har ikke noen mening, rett og slett, men jeg synes de rike har det. Norge bør si opp EØS-avtalen. Det er galskap. Det er ren og skjer galskap. Du skal være en egoistisk bonde som stemmer Senterpartiet for å mene noe så jævlig som at vi skal si opp EØS-avtalen. Det er jo den som gjør det mulig for nordmenn å bo i utlandet. Sikre oss helseavtale. Jeg helt uenig. EØS-avtalen er ikke nok. Vi må bli medlemmer av EU. Vi bør begrense bruken av private bedrifter til å drive sykehjem, barnehager, skoler og annen offentlig velferd. Det er sånn typisk sånn større greier og lysbakken greier, så det er jeg helt uenig i. Helt uenig. Obligatorisk heldagsskole for alle, en lengre dag med gratis måltid, leksarbeid og fritids. Aktiviteter på skolen. Nei, altså skolen tar for mye av et menneskes liv. Vi kan ikke ha en heldagsskole, det er jo bare SV og Lysbakken som vil ha sånt tull. Så det sier vi nei til. Alle asylsøkere bør bli satt i lukket asylmottak til identiteten er avklart. Ja, det er jo logisk, det er klart det. Ja, til fritt behandlingsvalg som lar pasientene velge mellom all privat og offentlig behandling på statens regning. Ja, selvfølgelig, det skulle bare mangle at de ikke skulle få bestemme selv i det rike landet Norge.
Politikerne må starte avviklingen av oljeproduksjonen. Det er jo helt sinnssykt. Det er bare MDG som er så idioter at de mener det, så er jeg selvfølgelig helt uenige. Skal vi se. Surrogati skal bli lovlig i Norge. Kvinner kan bære frem et barn for en slektning eller en venn uten å ta betalt. Jeg har faktisk ikke tenkt noe særlig over saken, så selv om det sannsynligvis burde være ok, men jeg må jo sette meg litt inn i det, så har jeg ingen mening akkurat nå om det. Det har blitt litt for lett å ansette folk i midlertidig tidligere stil. Oh, sorry, jeg må ta meg en liten kjeft med kaffe her. Oi, da tar vi den om igjen. Det er blitt for lett å ansette folk i midlertidige stillinger. Jeg har nå det da. Altså, hvis midlertidige stillinger betyr at du ikke får en fast stilling, så er jeg jo litt enig, men nei, jeg er ikke noe særlig enig, jeg er sånn midt imellom, delvis uenig. Asylsøkere mellom 16 og 18 år uten beskyttelsesbehov som kommer alene til Norge skal kunne få permanent opphold. Det ser jeg ingen grunn til. Altså, hvis de ikke har beskyttelsesbehov, så send de tilbake med de der dyre telefonene. De har jo finere smartphoner enn det mer har når de kommer flyktende der. Vi må bevare og forbedre kontantstøtten som lar småbarnsforeldrene velge å få penger i stedet for å ha barnehageplass. Altså sånn som dette her er formulert alt sammen, så skal vi nesten tro at NRK støtter disse her med syndsyke uttalelsene. Neida, kontantstøtten det er det verste som finnes for integrering, så få vekk den. Store vei. Prosjekter som øker biltrafikken må stoppes. Nei, det er helt uenige. Det er alt for dårlige veier i Norge, så det trenger vi mer av. Til og med om vi går over bare til elbiler, så trenger vi bedre veier. Det er viktig å ha K i stolens KRLE-fag for å sikre kunnskap om kristendom og fremtid. Jeg synes hele det faget skulle vært nedlagt. Altså det å lære om religion har ingen verdi. Alt er overtro. Jeg er selvfølgelig helt uenig. Det haster å avvikle kapitalismen som økonomisk system. Altså akkurat sånn som det fungerer i USA, så er jeg selvfølgelig ikke noe glad for det med disse bankene som sørgte for å lage finanskrise. Men altså avvikle kapitalismen, altså skal man ha sosialisme eller kommunisme i stedet for det? Nei, jeg er ikke helt enig. Altså kapitalismen er ikke noe bra egentlig, men det er noe faen så mye bedre enn sosialisme, altså. Så jeg er delvis enig. Nei, jeg er ikke enig i å avvikle, nei. Jeg skriver de lure spørsmål. Det haster ikke å avvikle kapitalismen som økonomisk system. Det gjør ikke det. Det er greit at Stortinget vedtar sammenslåing av kommuner som selv ikke ønsker det. Ja, så lenge at de ikke selv klarer å få ut fingeren og slå seg sammen, så er det klart at altså, da må jo noen styre dem. Altså, vi må jo spare penger, men kanskje altså, Senterpartiet er jo på trynet, ikke sant? Det er viktig å la norske gårder bli større og produsere mer enn å støtte småbruket over hele landet. Ja, det høres økonomisk forsvarlig ut, så det er jeg helt enig i. Småbruk er jo ikke lønnsomt. En vanlig arbeidsdag er for lang og bør i fremtiden bare være 6 timer, og det er jo en helt idiotisk forslag som vil stoppe all produksjon i Norge, så det er jeg helt uenig i. Så får vi da se. Hva er viktigst for deg, uavhengig om du er veldig uenig i en påstand eller bare delvis enig i en annen? Er det noen politiske saker som er viktigere enn andre? Velg de sakene som er viktigst for deg. Skatter er viktig, og rusavhengig er viktig. Lærer er ikke viktig. ØS-avtalene beholder den er veldig viktige, skal vi se. Vis påstanden, står det her. Jeg vet ikke helt. Vis påstanden. Norge bør se... Nei, ok, det er sånn du skal lure seg. Da tar man noe vekk den.
skal ikke si noe negativt om EØS-avtalen. Dette her jo bare rett og slett lureri. Så jeg kan ikke trykke på vis påstanden på alle sammen, så jeg fjerner alle sammen. Skal vi se vis påstanden på rusavhengig? Ja, den kan jeg si meg enig i, og dele min mening. Så det var jo bondefangeri. Del på Facebook. Ja, hva for ikke? Men altså, var det ikke meningen at vi skulle få vite hva slags parti jeg skulle komme til da? Jeg trodde det, at du skulle få et forslag til et parti. Kom nå opp da, med et eller annet. Ja, vi skulle tilbake her, så gjør det jo ingenting. Return. Ok. Der var en av hos valgautomat. Verden er de holder på å kødde med Facebook-deling og sånt, hvis ikke skal... Altså, jeg vil videre svare på dette her, Norek. Jeg vil videre... Se resultat. Neida, det er helt feil. Det er helt fullstendig feil. Jeg er ikke 77% for FRP. Det er så gale som det kan bli. Den valgautomaten er ikke til å stole på. Ja, jeg er absolutt for folk flest. Men jeg er ikke 77% FRP. Det er helt sprøtt av denne valgautomaten å påstå noe sånt. Så ikke bruk NRK sin valgomat. Den gir feil resultat. Ja, hei. Har du lyst på litt bedre helse og litt mer personlig frihet? Du vet, det finnes et vidundermiddel som herr Jenslinger, en amerikaner, sørgte for å få forbudt over hele verden. På grunn av at det ville gagne amerikansk legemiddelindustri, så heller kunne selge et kjemisk produkt i stedet for denne naturlige, flotte planten så heter cannabis. Det er to partier som nå sier at de går inn for å legalisere cannabis. Det er Venstre, og det er MDG. Men disse partiene, de sier det bare hver gang det er valg. Det er valgflesk, de kommer ikke til å gjøre noen ting med det. Bjørn Dahl har startet et parti som er dedikert akkurat til saken, men de kommer heller ikke til å få noen innflytelse på dette valget i alle fall, kanskje om 4 år. Piratpartiet derimot, de vil ikke begrense friheten til folk. Altså, du skal ikke få lov til alt i hele verden med Piratpartiet, men så lenge at det ikke har noen som helst skadelig innvirkning på andre, eller på staten, eller på miljø, eller noen ting, så skal det ikke forbys. Som for eksempel fildeling. Altså, Venstre snakket for 4 år siden om fildeling. Piratpartiet er de eneste som fremdeles går inn for fildeling. Piratpartiet, de vil at copyright skal være begrenset i tid, slik at du får ikke lov å tjene penger på ting som er utgitt for 48 år siden. Da skal de være i public domain. De skal være public domain allerede etter 1 år. Piratpartiet, det er et parti som vil gi oss frihet. Så stem Piratpartiet. Godt valg. Imagine there's no heaven.